Hei, Chris, har du lyst på vegan-nog? Uten egg, men dobbelt opp med nog. Nei, ellers takk. Jeg kommer! Jeg kommer! Ah! Bror, gikk det bra? Hå? Isbjørn fant perfekt tre. Er det ikke litt stort? Isbjørn er ikke opptatt av størrelse. Hei på dere, bjørner. Jeg håper dere har en deilig julaften. Jeg kommer med post til dere. Au. Ok, vær så god. Tusen takk. Gledelig jul. Bare hyggelig. Ha en fin dag. Nå skal vi se. Åh! Hva er det? Isbjørn håper det er rabattkuponger. Dere, kom og se. Vi har fått ikke én, ikke to, men tre invitasjoner til julefester i kveld. Ha, for noen venner vi har. Dette blir den første julaften vi har noe annet å gjøre enn å bare sitte her og spise. Isbjørn er fornøyd med det. Åh, en e-post. Hæ? Hvorfor får vi e-post fra Nom-Nom? Jeg aner ikke. Vi åpner den. La endelig julefreden senke seg. På Nom-Nom til kule julefest! Alle dine favorittkjendiser, den fineste gourmet-mat og masse gratis ting! Nom-Noms juleskjefsparty! Er du med? Men det ser ut som en skikkelig kul fest, da. Ja, dumt at vi er så opptatt i kveld, ikke sant? Og hvis dere lurer på om dere skal dra på festen, gratis mat til alle invitere! Hvem kan si nei til de øynene? Han har rett. Det kan jeg ikke. Vi må bare dra på den festen, gutter. Men hvordan skal vi få tid til å dra på alle de festene? Jo, hvis vi bare bruker litt mindre tid på de andre festene, så kan vi avslutte kvelden på festen til Nom-Nom. Og da får vi sagt hei til alle. Tror du vi får til det? Så klart. Det er enkel matte. Ok, men jeg setter på varslinger, så vi holder planen. Woohoo! Nå skal vi julefeste! Ok, dere. Vi holder oss til planen. Når alarmen ringer, må vi dra. Greit. Helt presis. Inn med dere! Jeg håper dere er klare for årets råeste julefest. Ja, her tar du jo helt av. Det gjør det nå som dere er her. Jeg tenkte at vi først kunne starte med limbo. Woohoo! Ja, limbo! Hvem er med? Ja, du klarte det. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Er det ingen her som kan bidra med like mye energi som meg? Nei, dessverre. Det tviler jeg på, Tapes. Men ta det rolig. Vi fikser det. Pam, pam. Den er grei. Nå er det party! Kom igjen, da! Ja! Ok, nå som alle er oppe, klapp i hendene. Kom igjen nå! Sånn ja, folkens. Det er lett. Bare bøy deg helt ned, og så danser du limbo av sted. Ja.